Da gir jeg ordet til professor Rolf Tamnes til å komme opp og si litt om lange linjene, utfordringer og muligheter. Rolf er da historiker. Han har vært med og skrevet mange bidrag til norsk utenrikspolitikkshistorie. Han redigerte det siste bildet, nærmest det som er frem til vår tid. Han skal snakke om lange linjer og utfordringer og muligheter, og kanskje prøve å plassere noen av de utfordringene vi i dag ser i en historisk kontekst. Vær så god, Rolf. Mange takk, Ulf, og god ettermiddag til dere alle sammen. Ja, jeg skal da prøve å skissere de lange linjer, også hvordan maktpolitiske skifter og kriser skaper utfordringer, men også i høyeste grad muligheter. Henry Kissinger skriver et sted at statsmannens viktigste oppgave should be to transform setback into opportunity. Og det kan være et mantra for mange, også for de to statskvinner som dere vil møte om en stund. Min presentasjon er tredelt. Jeg skal først identifisere grunnlaget for norsk sikkerhet, og deretter drøfte hvordan stormaktspolitikken treffer oss på to scener, nemlig den globale og den nære. Først om grunnlaget. Man kan si at norsk sikkerhet hviler på to hovedsøyler. Den regelbaserte internasjonale orden, som virker til å sikre våre verdier og interesser i vid forstand, hjemme og globalt. Og dernest den andre, vår egen innsats i kombinasjon med solid hjelp fra allierte, som virker til å beskytte norsk område og nasjonale interesser hjemme. Gjennom 200 år har imperiemakten Storbritannia og deretter supermakten USA vært de fremste beskyttere av norske interesser på begge scener, både globalt og hjemme. Nå står vi overfor et paradigmeskift. Hva skjer med makt og rett på den globale scenen, og hva vil det bety for våre interesser der ute? Ole Jakob vil som nevnt ta for seg det multilaterale samarbeidet. Jeg skal begrense meg til å si noen ord om de to viktigste statene, Kina og USA, og hvordan de vil forme internasjonal politikk. For n-te gang har vi nå en diskusjon om rise and fall of great powers og overstretch. Det er alltid fascinerende for historikere, særlig for oss som er litt oppe i årene, og som har vært med på flere runder omkring dette. Men det skal ligge i dag. Det er ingen tvil om at Kina endrer verden med sin voldsomme kraft i økonomi, teknologi og militærmakt, en stat som influerer og truer i sitt nærområde og globalt. Mange hevder at vi er på en vei mot den ultimate konfrontasjonen, endog storkrig, Thucydides felle. Men denne fellen er farlig først og fremst fordi det skapes en oppfatning om at det ikke finnes valg, at det går rett vest eller øst, alt ettersom. Her er tvert imot store muligheter for andre valg enn dette. I det lange løp vil også Kina se seg best tjent med en regelbasert konkurranse og samarbeid på viktige områder, som så utmyntes i en vedvarende dragkamp mellom stater og institusjoner. Kina er egentlig en skjør stormakt, og den kan tøyles. Kina sliter med store interne problemer og spenninger, og det har gjort det til en hovedbeskjeftigelse å bøtte inn selvmål, det man kaller self-defeating statecraft, og det er jo ingen ulempe for oss, selv om det kan smerte på sikt, og på kort sikt i særlig grad. Og det er fortsatt ingen grunn til å tro at totalitære stater i det lange løp kan utkonkurrere menneskelig sivilisasjon og fri tenkning. Men mye står og faller med USA i samvirke med allierte. Som vi alle vet, så sliter USA voldsomt hjemme med dype sosiale og politiske spenninger. Men vi ser samtidig en kraftfull økonomi og en teknologisk nyskapning som ruver over de fleste. USA i dag minner på mange måter om det amerikanske samfunnet fra midten av 800-tallet, da den industrielle revolusjonen gjorde USA til den største og mest avanserte økonomien i verden. Men den rev samtidig opp det gamle agrarsamfunnet og skapte stor sosial armod. Formidable utfordringer som det politiske systemet ikke maktet å håndtere. Det er ingen president verdt å nevne,
mellom Lincoln i 1865 og McKinley i 1901. Men så gikk alt så meget bedre, som det heter. Den industrielle revolusjonen da, informasjonsrevolusjonen nå. Den innsiktsfulle professoren Walter Russell Mead skriver «What is happening now is an opportunity and not a disaster. There is resilience and flexibility in the creative disorder of a free society.» Så jeg mener at president Biden på en god dag kan bety starten på en lang reise henimot fornyelse, og sørge for at USA fortsatt kan være en sterk og tydelig aktør som evner å kombinere samarbeid og grensesetting til stor gunst for oss og veldig mange andre. Men uansett så går vi inn i en ny tid med nye maktmønstre og spilleregler. Og da så kan man stille spørsmålet, hva betyr det for oss og våre virksomheter på den globale scenen? Da må jeg bare illustrere utfordringen gjennom to eksempler. Hvis internasjonal handel og økonomi blir gjennomsyret av stormaktsrivalisering og politisering, bør da norske myndigheter i mye større grad involvere seg mer direkte og føre en mer aktiv petroleums- og oljefondsdiplomati for å fremme og styrke nasjonale interesser. Det er en krevende utfordring, men vi kan komme til å bli stilt overfor det. Den andre er knyttet til engasjementspolitikken vår. Bør norsk engasjementspolitikk skifte tyngdepunkt fra sårbare stater til the new great game? Jeg bare lar dette ligge som en problemstilling. En ny tid. Hva skjer med stormaktspolitikken på scenen i nord? Og hva vil det bety for vår sikkerhet i nærområdet? Som jeg nevnte, hviler på egen innsats og alliert hjelp, våre andre hovedsøyle. EU vil bli en stadig viktigere aktør i europeisk sikkerhet, og Pernille vil snakke om det. Men i overskuelig fremtid vil maktspillet i nord handle om Russland og NATO, anført av USA og litt Storbritannia. Det er mitt enkle utgangspunkt at Russland vil forbli en supermakt i Arktis på grunn av sine kjernevåpen og sitt bastionforsvar, og fordi det ligger så laglig til å prege det nye Arktis når det åpner seg. Russland vil forbli en vanskelig partner, et vanskelig håndteringsproblem for oss, så langt frem i tid vi kan se. I lys av dette, hva kan vi så forvente oss av allierte i nord? Mange henfaller til dikotomisering i analysen av stormaktspolitikk, at rivaliseringen mellom Kina og USA vil suge all kraft ut av USAs engasjement i Europa. Men USA er overalt alltid i varierende grad, og selv et beskjedent amerikansk engasjement gjør en forskjell. USA kommer til å øke sitt militære engasjement i nordlige havområder og Norge, på samme tid som USA styrker sitt kollektive forsvar under amerikansk lederskap. Det har overrasket meg hvor mye NATO har fått til de senere år i byggingen av kollektivt forsvar. Regionale forsvarsplaner, et overgripende konsept for avskrekking og forsvar, det såkalte DDA-konseptet, og Atlanterhavskommandoene i Norfolk, som vil ha ansvaret for operasjoner i nord og for å støtte Norge. NATOs toppmøte og NATO 2030 er nye viktige byggesteiner, noe Karsten vil gå nærmere inn på. Jeg vil nytte anledningen til å poengtere at personer tidligvis gjør en forskjell. Det er Stoltenberg som har lost NATO fremover i særdeles høy sjø. Det er godt gjort å kunne være kamerat med Trump, Erdogan og Merkel samtidig. Stoltenberg får ikke gjennomslag for hele sin reformagenda, i hvert fall ikke på kort sikt. Jeg vil mene likevel at han ruver over alle tidligere generalsekretærer, endog den første, Lord Ismay. So in short, Mr. Stoltenberg, the best secretary ever. Hvor mye er nytt i det allierte engasjementet i nord i den senere tid? Her er naturligvis mye nytt hvis man sammenligner med tiden etter 1990. Men da gikk jo det kollektive forsvaret i oppløsning. Nå bygges det opp igjen, og da blir det nødvendigvis opprustning.
Men det lite nytt hvis vi sammenligner den såkalte nye normalen etter 2014 med tidligere formative perioder. Og da snakker jeg om den første kalde krigen fra 1948 og den andre kalde krigen etter 1975. Og det ikke så rart at det likhetspunkter her. Det en del funksjoner som må på plass når man bygger felles forsvar. Felles hovedkvarter, forsvarsplaner, styrker, øvelser. Mitt siste og store spørsmål knyttet til hvor står Norge i dette bildet. I alle de tre periodene som jeg nevnte, har den doble politikk, avskrekking og forsvar, i kombinasjon med beroligelse og samarbeid, utgjort kjernen i sikkerhetspolitikken. Ser vi først på avskrekking og forsvar i samarbeid med allierte, vil jeg spesielt trekke frem tanken om forberedt forsvar som essensielt og bestandig. Dette at hjelp i krig må forberedes til fred for å virke effektivt. Flyplasser, forhåndslagring, øvelser og mye annet. Felles forsvar forutsetter også at det inngås avtaler som regulerer alliertes rettigheter og plikter på norsk jord. Mange opplever mye av dette som dramatisk, og det det. Felles forsvar dramatisk nå som før. Men her kommer jeg til et viktig poeng. Vidtgående integrasjon forutsetter at det finnes et grunnleggende tillitsforhold mellom statene, det være seg i NATO eller EU. Uten tillit kan slike tiltak vanskelig forstås og forklares. Avskrekking og forsvar, men også beroligelse og samarbeid. En norsk bekymring for at det kan bli for mye Møllerstrand på enkelte områder, og at det bør settes grenser for alliert virksomhet, selvpålagte restriksjoner. Det særlig to sider ved det allierte engasjementet som skaper problemer nå som før. Det kalt one size og strategisk kultur. For USA det til enhver tid viktig med one size fits all, at konsepter og ordninger skal kunne passe i mange land, slik at de kan operere relativt raskt og smidig. I fremtiden vil dreiebenken stilles inn for å dekke behov i Asia i første rekke, og det vil få konsekvenser for hvordan amerikanerne opererer også i våre områder. One size krevende når et land som Norge ønsker andre løsninger. Det har vært en kilde til dragkamp i alle de tre formative periodene. Og den ferske jurisdiksjonsavtalen med USA, STCA-avtalen, illustrerer one size-problemet. En sak som har versert i over tre år, og som har vært svært vanskelig internt i Norge og overfor amerikanerne. I slike vanskelige saker som angår vitale interesser, trengs et tydelig lederskap som driver saken fremover med stor kraft. Jeg vil nok bli overrasket om fremtidige historikere vil finne spor i arkivene etter slikt lederskap. STCA ikke unikt i et historisk perspektiv. Myndighetsspørsmålene har alltid vært vanskelige, faktisk blant de mest besværlige i den første formative perioden. Det andre problemet som jeg nevnte en brittisk og amerikansk strategisk kultur som skiller seg fra oss. Krigestater som ser bortenfor det regionale og som bruker militærmakt kraftfull for å oppnå politiske og militære mål. I den senere tid fremskutte amerikanske og brittiske operasjoner især med fly og marinestyrker eksempler på forskjellig strategisk kultur mellom dem og oss. Operasjonen som vi vet, en del av en global politikk. De speiler Russlands militære operasjoner siden 2007 og Kinas økte ambisjoner og atferd. Vi kjenner slike operasjoner i ulike tapninger fra tidligere perioder, spesielt på 50-tallet og igjen på 80-tallet. Det vanskeligste for oss i dag nok operasjoner i Barentshavet sør. Det neppe mange i det norske beslutningssystemet som syns det all right i lys av vår doble politikk og ønske om lavspenning. Men spørsmålet hva vi kan og bør gjøre med det. Her tre spor for å forenkle bildet. Vi kan for det første styrke våre nasjonale bidrag innenfor etterretning og overvåkning, men her gjør vi mye allerede. Vi kan forsøke å påvirke våre allierte.
Vi kan enten protestere for all verden, og enkelte vil jo gripe til megafonen, men ganske sikkert erfare at britter og amerikanere fortsetter feiden. Eller vi kan gå i dialog med dem og delta militært på en varsom måte. Nøkkelen til innflytelse finnes i et fortrolig samarbeid, og det er det sporet som følges, ikke uten resultater. Og vi kan for det tredje søke å bidra til at Russland tar ansvar, at russerne bringes til å forstå at provoserende operasjoner nær Norge og Storbritannia virker mot sin hensikt, og at en mer utstrakt russisk notifikasjon vil være i alles interesse. Det påstås ofte at norsk sikkerhetspolitikk er blitt ubalansert, at avskrekking overdøver beroligelse. Og det er et poeng i dette hvis man ikke ser dialektikken i politikken. Det er gjerne slik at forsvarstiltakene kommer først, at det skaper et behov for grensesetting, og at man etter en besværlig reise kommer frem til et resultat som alle kan leve med på et vis. Det pågår forsiktigvis en bredspektret kalibrering i nord, som innbefatter også en revitalisering av Arktisk råd, endring i avtalen om incidentsensi, og så videre og så videre. Så her finnes store muligheter også for Norge til å påvirke utviklingen i nordområdene og Arktis, noe Paul vil komme mer inn på. Jeg vil avslutte med å påstå at det ikke er noen grunn egentlig til å bli overveldet av problemene i nord. Norge ligger fortsatt velsignet langt borte fra de store verden, brennpunktene i verden, kjennetegnet av krigsfare, vold og faenskap. Og slik vil nok fortsatt være. Takk for oppmerksomheten.